Howdy boys, i dag så har jeg kommet til stadiet at jeg ikke gidder lenger å ha et metalag. Altså, jeg har ikke knekt koden på spillet her, og jeg har ingenting å tape, så i dag så skal jeg selge hele laget mitt. Dere skal få se laget for første gang også. Men jeg skal selge dem en gang, fordi jeg skal kjøpe én spiller. Én spiller. Og hvem tror du det er? Vet du hva? Pause videoen nå, kommenter. Hvis du vil ha en ny video allerede enn i morgen, så tar du og legger igjen 1000 likes på denne videoen her, og det vet jeg vi klarer. Så bare like, like og like. Kanskje jeg også stiller opp med en ny hatt. Så her er laget mitt. Vi har alle sånn. Vi har Joe Gomez, vi har Walker, vi har Kimpembe, vi har Nuno Mendes, vi har Saint Maximin, vi har Ben Yedder, vi har Frenkie, vi har Dembele, vi har Memphis, og vi har the one and only N'Golo Kanté. Og ja, han packet jeg untradeable. Vil du se klippet? Vær så god. Walk out, gutta! Få! Kanté! Vi får faen meg Kanté! Vi får faen meg Kanté! Vi fikk Kanté! Det er på min bruker, Vi fikk Kanté! Så greia er at jeg kommer til å selge unna alt jeg har tradable. Derav så har jeg en liten slant igjen som jeg kan bruke og bygge laget rundt denne spilleren jeg skal kjøpe. Så det som er tradable, det er Kimpembe, Gomez, Dembele, Frenkie, Memphis, Ben Yedder. Så akkurat nå, på stående fot, så har vi 31k. Samtidig har jeg et par spillere her også som jeg kan ta og selge. Men det her er egentlig mine trading investments, som jeg ikke helt vet om jeg skal selge akkurat enda. Kanskje jeg skal selge det nå? Høvelig så tipper jeg at vi har kommet til å ha sånn rundt 280k, kanskje? Etter alt har solgt. Og den spilleren vi skal kjøpe, det er Ole Gunnar Solskjær. Jeg vet at han er det største stikk motsatte av den type spillere jeg liker, for jeg elsker spillere med skillmos, men hva hjelper det når man kan skille på det spillet her? Skillmos har blitt ødelagt, og da må jeg like godt bare spille med spillere som har 3-star skillmos. Så, hva venter vi med? Jo, la oss selge litt spillere. Det er dekker for 13,5k. Fine. Så kommer sikkert en SPC ut også i morgen, slik at jeg taper sikkert mer coins på det. Helt nydelig. 10k. Wow. Superseller. Trader Johans, kjør. Trader Johans. 94k for Frenkie. Jeg har ikke nubb-anelse på hvordan jeg skal bygge laget mitt. Jeg må jo bygge laget mitt, i hvert fall rundt Kanté og Ole Gunnar, for jeg har jo Kanté untradable. Det er et veldig vakkert syn forresten, de som ikke så det. Så for min egen del så har jeg rundet FIFA egentlig med at jeg har fått Kanté så tidlig i spillet. Men likevel så har jeg jo lyst til å få testet ut Ole Gunnar. Kanskje jeg skal prøve å få ned en Braut der også inn på laget. Det hadde jo vært virkelig nydelig. Å herregud, der var ikke du god trader, Johans. Kjøpt for 12k. Selges for 1,6. Åh, den er faktisk vond, ass. Ben Yedda med 26k. Kimpembe, 47,5. 64k. Enda mer trading profit da. Fy faen, det er god, Johan. Boom, boom, boom. I want you in my room. 19k. Åh, fy fader, det da. Åh, den er ikke deilig å se på. Åh, fy fader, kjøpt for 49k. Martial kjøpt for 12k, selges for 2,6. Åh, fy fader. Ok, sånn. Da har vi fått solgt unna det som har vært mest i coins. Da kan vi begynne å stille inn sikte på Ole Gunnar Solskjær, mine venner. Det er veldig rørende å få han inn på laget nå. Så, med det, Ole Gunnar Solskjær, hva er det du koster? Kan du bare se nærmere på kortet chat her også, da? Fordi, ok, du kan avslutte. Smidigheten er på 80, balanse på 75. Ok, så det betyr at du er en liten trøkk, men du kan avslutte. Det er jo egentlig det som blir jobben også. Du skal kun skyte ballen i mål. Men det, åh, fy fel, altså. Ok, vet du hva? Hva er det han koster for noe? Det er et åpent bud der. Jeg er jo tross alt en RTG, så jeg kan ikke splashe cash så veldig mye her nå. Skal vi se Ole Gunnar. Ole Gunnar går for 240k. Tydeligvis, da blir jeg med på det budet her, jeg tror. Eller skal jeg ha en sånn SM? Jeg tar det her. Bli med på den. 237. Ole Gunnar, ett minutt. Let's go. Kortdesignet, dritsexy. Det må jeg si. Megasexy kortdesign. Hvis jeg har snø... Hvis jeg har... Ah, herregud. Ok. 240k, kom igjen da. Ali, come to daddy. Fuck off. 5, 4, 3, 2, 1. Ole Gunnar Solskjær, velkommen til Kanté-holdet. Ja, laget mitt heter Kanté-holdet. Vet ikke helt hvorfor, men... Og om du har pakket denne N'Golo Kanté-en, untradable, first owner, send meg bildet på Insta da vel. For det vil jeg se på, for da skal jeg verve deg inn i Kanté-klubb. Ok, dritt av det. Videre, Odd, vi har 100k faktisk å bygge laget rundt, og det er jeg faktisk overrasket over. Men det første vi i hvert fall skal gjøre er jo å få inn godeste Ole Gunnar her. For hvordan skal vi gjøre det med laget her da, mon tro? Hvor fader er den egentlig? Ole Gunnar? Ole Gunnar, der da, der, jeg må hente deg. Sånn ja, der fikk vi 110k faktisk, let's go. Ok, så Ole Gunnar er her, behold kort, send i klubben. Og nå ser jeg at vi har 110k å bygge rundt deg her på. Det er faktisk mer enn det jeg trodde det skulle være. Men vi må tenke smart, vi må tenke jævlig smart. Fordi, skal vi se. Vi kan ta Kanté der, vi kan ta Saint
der. Kan jeg gjøre noe på et sett? Hvis jeg kan ta han der. Jeg kan ta Paulinho der. Nå tenker jeg høyt der, for jeg må bruke det jeg har. Paulinho, hvor er du? Paulinho. Jeg vet ikke hva jeg skal bygge rundt. Han er ikke så dyr heller. Bra kort. Sånn, Paulinho der. Nå vet jeg ikke mer jeg skal gjøre da. Hva er det jeg skal gjøre nå da? De spillerne jeg har en tradeball er Alisson, Walker, Saint, Kanté, Ole Gunnar. Og så har jeg litt lyst til å spille med han Anderson Talisca også, bare fordi, jeg vet ikke, det er bare at vi må bruke korta. Men samtidig også så har jeg gjort han her, Goose, til. Uten at jeg egentlig vet helt hvorfor, men kortet ser helt ok ut. Men jeg vet liksom ikke helt hva ellers jeg skal gjøre. Jeg har vel ikke noe annet jeg kan bruke heller. Ok, vet du hva? Jeg tror vi må nerde oss litt inn på footbin her. Ok, skal vi se. Altså, hvis du har noen gode forslag på hva vi kan gjøre med Ole Gunnar-laget og 110K, så gjerne send meg melding på enten Discord, Twitter eller Instagram. Fordi jeg er veldig åpen for det. Vet du hva? Det må dere faktisk gjøre, fordi morgendagens video så skal jeg spille med det laget her jeg lager i dag, i dagens episode, i FUT Champions. Men brått så kan det hende at det laget du lager til meg, det er det laget jeg spiller med i de siste 10 kampene i FUT Champions, skjønner du? Ikke sant? Så hvis du vil ha den videoen, like, like, like. Men ok, vi må bare prøve å bygge et lag før vi eventuelt tar og tester ut det dritt der. Det blir jo fort at vi kjøper tilbake Joe Gomez da. For det er det som er statusen akkurat nå, det er det her. Vi har 110k, vi har en Anderson Talisca her. Jeg vil egentlig teste Anderson Talisca, jeg liker meg ikke tror han er god i det hele tatt, så hvorfor ikke? Talisca der. Der er, og så kjører vi Paulinho. Kostet 10k, ja. Ok, 10k. Sånn, da har vi dem her til nå. Er det noen på venstre jeg kan spille med? Neymar, ja, det kan du dro. Vinicius har ikke råd til, bare ikke informen. Jeg kan ta Felipe Anderson, da. Sånn. Jeg vet ikke om det er bra det hele tatt, jeg. Felipe Anderson, liksom. Hva gjør vi her nå, da? Da skal jeg ta Marquinhos. Marquinhos koster 80 høvdinger. Wow. Vendel, den har lovd. Det er jo ikke noe gode bekker herfra, da. Ferland, hva koster det da? 115k for en venstre bekk. Er du helt syk i hodet, eller? Ok, ta Dest da. Han ser ok ut. Og så må vi prøve å finne en stopper. Militao. Ok, 25k. Nice. Hva gjør jeg her nå da? Det her kommer ikke til å gå. Ikke råd til Van Dijk. Ikke råd til Varane. Det blir jo Joe Gomez igjen. Men fader, hva gjør jeg med han stopperne? Jeg vet ikke om dette laget her er bra nok, ass. Men nå har vi brukt 90 av 110k. Det laget her er ikke bra, ass. Hva slags jeg gjør på stopperne? Som er noenlunde bra å spille med også. Vet du hva? Jeg spiller Eddie Militao, jeg. På lav kjemter, ass. Jeg vet ikke helt om jeg følte det laget her, ass, men uansett, hva dere tenker, det får dere se om få straks, fordi nå har jeg bygd meg et lag her på Footbin, og jeg tror det laget er ikke brukende. Så derfor så trenger jeg virkelig deres hjelp til hvordan vi skal få løst det her. Men la meg ta en liten handletur, så kommer jeg straks tilbake. Og vips, så var det lite coins igjen. Hele 22 ydmyke 1000 med coins er igjen. Og her skal jeg vise deg laget. For det jeg egentlig kjøpte inn, det er godeste Joe Gomez. Han blir fortsatt med på laget med å spille her. Der altså har vi en spiller jeg kanskje så glimt av, nemlig Eddie Militao. Det gleder meg til å teste ut. Der på venstre bekken så kjører vi på med Inform Dest. Det er innkjøpet. Og på venstre, da spiller vi med... Hvor er du? Hvor er du? Ja, hvor er du, Anna? Der er du. Vinicius Junior er siste mann. Så det her er laget. Må bare få korrigert litt på Kanté, slik at han blir SM igjen. SA. SA til SOM. SOM til SM. En brasilianer i Premier League trenger. Brasil. Kjemistil på Anderson Talisca. Da tar vi jeger. Der, vet du. Sånn, da har vi fått 100 gem, og laget er slik. Det er det første utgaven av Ole Gunnar a la Kanté-holdet. Med en... jeg vil ikke si at det laget her er bra, men det er i hvert fall lettis, tenker jeg. Og jeg tenker at i morgen skal du få se de første 10 kampene med FUT Champions med nettopp det laget her. Så hvis du vil ha denne videoen, så er det 1000 likes. Det vet jeg vi klarer. Jeg kommer uansett å laste den opp, men gjerne legge en like, for da blir jeg veldig glad. Og så må du kommentere hvordan vi kan gjøre det laget her enda bedre, for det laget her akkurat nå er ikke så veldig bra. Men jeg vet en metode som vi kunne gjort allerede veldig fort. Vi kunne ha gjort sånn her, med at vi spiller med Joao i stedet for Talisca, at vi spiller med Carrasco, i stedet for Vinicius, og at vi kjøper inn han der Rodrigo de Paul der, eventuelt. Eller Valverde, faktisk. Valverde kan gå for deg, for også er det Militao TGM. Så det er en mulighet. Det er faktisk en mulighet jeg vurderer ganske sterkt. Men før den tid, du kan teste ut den mannen her særlig i tospann med Ole Gunnar. Det er jeg jævlig spent på. Men kanskje ditt forslag av et lag kan være det laget jeg spiller de siste 10 kampene mine med. Da må du kommentere. Da må du sende meldinger på Instagram. Da må du sende meldinger på Twitter. Da må du sende meldinger på Discord. Kom med forslag. Så, til det, er det egentlig bare for meg å brette på armene, holde fokus, fordi nå skal jeg inn i FUT Champions. Men det får du se i morgen. Ha det bra.